Så jeg var trainee på Haukeland i 2 år. Jeg var ferdig nå i april. Man får en unik mulighet til å se 3 forskjellige avdelinger. Der. Så der. Man får et innblikk i hvordan forskjellige avdelinger fungerer. Du blir kjent med mange mennesker. Du lærer utrolig mye fra disse menneskene her. Og jeg synes at det var en veldig unik mulighet for meg når jeg var ferdigutdannet. For jeg visste egentlig ikke hvor jeg hadde lyst til å jobbe, eller inn hva jeg hadde lyst til å jobbe. Så jeg jobbet jo på barneavdeling, og så gikk jeg opp på nyreavdelingen på voksen etterpå da. Og nå jobber jeg på korttidsposten, og 100% fast. Jeg føler jeg har mer bagasje med meg. Jeg har mer erfaring. Selv om man er trainee, så ja, man jobber jo som vanlig sykepleier. Og så har vi noen fagdager, der vi får faglig påfyll av forskjellige temaer. Da. Du får muligheten til å diskutere situasjoner, kanskje hva man har opplevd og sånne ting. Og så får man faglig påfyll. Da. Det er veldig bratt læringskurve også. Da. Så det har vært 2 år der man har liksom lært noe hele tiden. Altså det er utfordrende å skifte jobb hver 8. måned. Fordi at man har akkurat kommet inn i en avdeling, akkurat lest rutiner, og så skal man videre. Men jeg anbefaler veldig å gå de 2 årene, fordi at man sitter igjen med så mye etterpå, og mye kunnskap.